Og velkommen til mandagskos igjen. Andre flatter. Nå skal vi prøve å sette deg litt nærmere. Spise banan med ketchup på. Yep. Se ketchupen her. Og Sebastian. Jeg skal spise kanskje noe. Ja, men jeg skal bare gå i senga med. Nei, på kropp. Jeg skal se på. Det skal jeg. Åh, det var spydig. Så bra spydig.
Nej. Gott. Ikke bare en dyrtur, vet du hva som skjer da? Da blir du arrestert. Arrestert. Så blir det da. Det håper jeg blir litt bedre da. Jeg kan ikke tro det bare på. Ja, det er sånn dritsak. Og tanker. Det fungerer. Nye tanker. Ja. Og jordbær, seis, og tannkrem. Den er jo som har den. Nei, dette ned. Den er jo som har den. Du satt her, det er det. Å, jeg må drikke, det er jeg glemt. Jeg glemte. Du ser ikke så godt, det er rød tygg og så rød. Kjør. Kom og se på. Smak på noe vondt. Hva i huset er det? Du liker begge tingene. Tygg og kjøver. Da blir det godt. Det er godt. Vent litt. Vent, jeg liker som digg. Åh. Du kan ligge på noe også. Åh, han likte ikke. Jeg tror det var det beste av det jeg likte. Jeg hater det. Men det kommer til å bli noe for det spy. For ikke noe godt. Så. Jeg ser kanskje litt godt ut med tyggis og potegull, men ikke med sende på jordbær og ketchup. Og kanskje litt tannkrem. Det blir ikke den verste delen, men det blir godt å se Vegard bare et fyr. Det blir... Med tannkrem, med ketchup. Og jeg hater ketchup. Så, er det bare en ting til? Og da er det en dritt av tannkremen her. Jeg smaker det også. Og jeg lukker det. Se på det da. Å, du er jo... Det er veldig ytter ut, eller? Ja, da er jeg bare klart å spise da. Du kan lukke øynene litt, for det kan bli mye spy. Ja, klar. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24. Men! Kan du se vatten på det? Nei! Nei, jeg kan ikke. Nei, jeg kan ikke. Jo, Juliana. Hun har jo fått tatt slutt igjen. Juliana, ikke faen det da. Nei. Kjenner du tør? Jeg er bare med en jibber akkurat da. Vassen er ikke sånn pingre, tror du. Han er litt tørt. Nei, jeg hater... Ja, det har jeg hatt, og det er derfor ikke jeg er med akkurat i denne episoden. Ja, så ses vi snart. Ha det.
det bra i tiden. Hej!